Velkommen tilbake til Kanskje vi gjennomfører. Yeah baby! Hva skjer da, Mathis? Nei, nå spiller vi Metal Gear Solid Twin Snakes, og vi tok en magisk heis som overførte oss til en ny dimensjon. Nei, yes. Det overførte oss til en ny episode. Ja. Og en ny etasje. Det rommet her husker jeg veldig godt. Hvorfor det? Det her er Armory, ikke sant? Ja. Ja. Jeg husker det her veldig godt fordi det var så mange dører jeg ikke kunne åpne. Ja, det er det. Og det er egentlig en veldig sånn fin måte å lære spilleren på at det her kommer du ikke inn igjen da. Før du har fått level 2, yes. Etter annet. Så... Og så sprenger du vel noen vegger her også etterhvert? Oi, oi, oi. Traps, stemmer det? I faen. Stemmer det. Jeg skulle nesten tro det var en sånn gammel Bond-film. Lite sånn praktisk spørsmål her. Gammel Bond-film, hvem er det som har sånne ting installert i gulvet? Liksom? Fryktelig uhendig for de som glemmer seg litt og er trøtte på slutten av vaktet. Faen, nå dabba Johnny igjen. Herregud. Helvete. Det er andre gang på den uka at han har dabba, sånn er det mulig. Det er den tredje Johnny'en vi har hatt innom den måten her, liksom. Fy faen. Se for meg det jobbintervjuet. Ja, vi ser etter en som er helt lik som han som falt med lemmen i forrige uke. Ja. Er det DARPA-chiefen? Det er DARPA-chiefen. Yes. Eller er det egentlig DARPA-chiefen? Det lurer jeg veldig på. Det her, vet du hva, nå begynner jeg å kjenne meg igjen. Nå begynner du å kjenne deg igjen. Jeg gjør det. Ja. Begynner å komme litt tilbake igjen, fordi nå har vi liksom kommet inn litt inn i spillet. Det er noe magisk ved deg, for det er en liten sånn tidsmaskin, føler jeg. Ja, ja, jeg blir, ja. Jeg blir tatt tilbake til når jeg satt og spilte det her første gang som, hva var det, 14-15-åring? Ja, ok, ja. Jeg vet ikke. Jeg har sikkert årstall og sånn helt feil, fordi jeg kan ikke dator og tid. Nei. Men det er en fin tidsmaskin, absolutt. Prat om Johnny. Han er hete Johnny. Og jeg kødder ikke. Han heter Johnny. Han heter Johnny? Ja. Ok, er det noe at det står på creditsa at voice of Johnny som står og piss? Du får vel kanskje vite det senere, tror jeg. Ok. Han heter Johnny Sasaki. Og her kommer litt fun fact. Johnny Sasaki, det er den fremtidige kjæresten til Meryl. What? Han der er den fremtidige kjæresten. Han random ass vakta der? Han er så langt ifra random som det går an. For meg så virker han jo helt som en vanlig vakt, ja. Fordi han har samme outfit og... Johnny har vært med i hvert eneste Metal Gear Solid-spill noen gang siden serien startet. Ok, det er... Bare at faren hans var med i treeren, for eksempel. Faren til Johnny Sasaki. Johnny Sasaki senior. Det er Johnny Sasaki junior. Og det er han som gifter seg med Meryl i senere tid. Har du noe mer bakgrunns... info på akkurat det? Hvorfor? Oh my god. Ok, da blir vi sittende her og en hel episode å snakke om det, eller? Ja, men det er helt ok. Ja, ja. Så Johnny Sasaki, det er rett og slett bare en kar som er med i hvert eneste spill, som er en soldatfamilie, og Sasaki-familien har alltid vært vakter i forskjellige spill. Da. Og det har liksom gått i arv? Det har gått i arv, det har gått i arv. Og det er da den fremtidige mannen til hun. Meryl, som da er... Kan vel... A woman? Nei, Snake. Det er en mann som Not ser ut. Not him! Gratulerer, du kan se forskjell på menn og kvinner. Ja, Snake er ikke dum. For en vinkel. Ja, la oss ikke gå inn på det, men det er i det hele tatt. Å, fy faen. Nå begynner vi, ja. Det med vinkler av kvinner i Metal Gear, det er faktisk Elise som har fått meg på den tanken der. Fordi når jeg spilte disse spillene her som mindre, og så på, vet ikke jeg, sånn som Sniper Wolf, har jeg sett på veldig annerledes ettertid. Hvordan kvinner blir representert i de Metal Gear Solid-spillene her er så latterlig teit. På en måte, men på en annen måte så har jeg inntrykk av at de er jo ganske badass på sin måte også. Jeg synes Sniper Wolf er badass, jeg synes Meryl er badass. Meryl er badass. Absolutt. De har ikke den der klassiske «Oh, I'm a woman». «I'm a woman». «I am multiple persons». «Yo, I'm a woman». Eller sånn «Oh, hjelp en jomfru i nød», holdt jeg på å si. «Damsel in distress». Det er ikke veldig... Eller det er jo litt det med Meryl da, fordi du må jo faktisk redde. Meryl er det med «full out damsel in distress». Ja, det er det. Så jeg vet det, ikke, jeg sitter og sier det jeg sier, men... Det handler veldig mye om hvordan bare kvinner blir representert i Metal Gear-universet. Ja. Og det er sjeldent bra. Ja. Altså, for Guds skyld, det er jo sterke kvinnelige karakterer da, ikke noe med det. Men det har nok en gang med hvordan
hvis du ser hvordan de kvinnelige karakterene blir presentert i Metal Gear versus de mannlige karakterene blir presentert, true that, så er det jo ikke spørsmål engang hva som er litt, litt rart. Heldigvis så løper de ikke liksom rundt i bikini da. Det gjør de ikke. Vi er tross alt i Alaska. Det har de spart i Metal Gear Solid 5. Ja, de har det, ja. Det gjør de det. Der ja, hun der, hva er hun het for noe? Det er ikke det jeg vet da. Hun heter Quiet. Quiet, ja. La oss ikke begynne en Nei. Gang å prate om hun, fordi fitt i helvete, noe møkk. Åh, det var så irriterende, fordi Kojima, når han, ja, jeg skipper forresten cutscene. Quiet er jo en karakter som er en sniper. Hun er en snikskytter. Og hun basically sniper wolf i bikini, eller? Det er å ta i litt. Men det er tydelig at hun er sniper wolf inspirert da. Ja. Men nei, hun er en dame som har på seg bikini og hølte strømpebukser. Og har alltid en rar kameravinkel på seg. Som er i veldig favor for kåte tenningsgutter. Ja, ja. Poenget er det at når hun ble annonsert i en trailer for Metal Gear Solid Phantom Pain, som er femmeren i serien, så sa Kojima at det er en grunn til at du ser ut som hun gjør, og at hun er kledd som hun er. Og da sa alle fansene der sånn, åh, da gleder vi oss masse til å høre forklaringen. Og mange, spesielle kvinner da, for det meste, ble jo ganske irriterte og frustrerte, ja, ja. Fordi på grunn av hvordan kvinner fremstilles og så videre. Spesielt, jeg ser den. Ja, og folk ble irriterte, og det skjønner jeg veldig godt. Og da sa Kojima i forsvar okay. på Twitter sånn at, nå er jeg spent. Ja, han sa sånn, bare vent dere, dere feminister, nå skal dere faen meg få. Fordi når dere spiller spillet og får høre forklaringen til hvorfor hun er kledd som hun er, okay. så kommer dere alle til å være flaue over alle deres uttalelser, sa han da. Ok, nå kjenner jeg at dette blir veldig bygd opp til ja. Noe. Okay. Det er en god historie. Det som var greia var at mange blir jo sånn der, ok, nå gleder vi oss til du kommer ut. Ja. Fordi, ja, nå skal vi få forklaringen. Forklaringen er at Quiet er kledd på måten hun gjør, fordi hennes kropp fungerer som fotosyntese. At hun må ha regn på kroppen sin hele tiden. Så hun må være våt hele tiden da. Faen, du kødde med meg! Jeg prater helt sånn. Hun må være våt hele tiden. Hallo! Ja. Hallo! Yep. Oh my god. Åh, oh, tenker det var bensin på bålet for folk som liksom, ja. Big time. Oh så. Jesus Christ. Og i tillegg så prater hun ikke. Så hun er en vandrende Barbie. Ja. Med svære tits. Som bare er puttet inn i spillet. For ja. Å glede jeg tolker det sånn da. For å glede tenåringsgutter. Det er det. Og ja. Folk kan argumentere, gamere og alle mulige andre folk kan argumentere akkurat som de vil. Jeg ser på det som ren fanservice. Det, det er din mening også da. Ja, ja. Det må vi jo ta. Ja, ja, absolutt, absolutt. Jeg sier ikke at dette er fasiten. Nei. Men jeg synes det er jævlig tydelig. Det må jo være, altså. Men du sier da at hun må være våt hele tiden. Men regner det hele tiden i det spillet? Eller må hun gå med en Imsdalsflaske og helle litt vann på seg selv? Eller hvordan fungerer det? Det har tatt seg ut. Nei, da, absolutt ikke. Hun går sånn fordi hun må ha sollys, ikke sant? Det er jo ja, fotosyntese. Hun må ja. Ha regn, og så må hun ha sollys på seg selv hele tiden. Så hun må ha regn innimellom? Ja. Når det regner, så driver hun og vrir seg og kaster seg rundt i regn og ruller på bakken. Og selvsagt så er det sånn der... sånn, musikk når det skjer da, så klart så, nei, det er fryktelig dumt, jeg har ikke lyst til å prate om det engang. Nei, nei, la oss holde oss til det spillet vi spiller nå. Vi gjør det, og vi kan egentlig oppsummere hva som har skjedd. Ja, for nå har jeg mistet litt ja. Ja, husker du hva som har skjedd? Husker du dette her? Altså, jeg husker det fordi jeg har spilt det før ja. Men det er sånn, du går gjennom airducten der, du kommer utenfor cella, og du leter etter Derpa-chiefen, og du finner et ostehjul under. Selvsagt, et ostehjul. Ja, det er vel en versjon. Men det er vel, correct me if I'm wrong, det er et eller annet med at han, der husker jeg fra når jeg var yngre, at han hadde noe mark eller et eller annet som kom ut av kjeften på. Det kommer senere. Det kommer senere, ja. Det var nesten så du spoiler. Det er ikke jeg tuller. Det som skjedde nå var at dette her er mannen som står bak Metal Gear-prosjektet. Stemmer. Han heter Donald Andersson, yes. Donald Anderson, og han er sjefen for DARPA, som da har utviklet Metal Gear. Og han er en angrende... Han er angrende på en måte, fordi han innser hvor fucked up det kommer til å være når noen kan ta kontrollen over Metal Gear, eller? Ja, du kan jo si det. Snakker jeg meg litt bort nå? Nei, du kan godt si det. Det kan, var det jeg fikk inntrykk av i hvert fall, ja. At han bare... Zoom! Zoom, zoom, zoom.
Nei, greia var at de pratet lenge, og han pratet om at det finnes en måte å deaktivere Metal Gear på. Ja. Og det er å finne noe kort, og de korta kan stoppe Metal Gear. Jeg husker ikke detaljene. Så det er det du har fått beskjed om, nå. Mm. Og så plutselig så får han hjerteinfarkt foran deg. Bare sånn, what a timing liksom. Helt ut av det blå, og det er det ingen som skjønner hvorfor. Nei. Og det er det vi vet. Og nå så har Johnny Sasaki blitt slått ut av sin fremtidige kone. Og ligger der naken. Og ligger der naken. Ok, så det er liksom hennes første møte med their ass. Ja, det er bokstavlig talt. Dette er det første gangen de møtes, og det er ikke noe hint til at disse skal være sammen i spillet helt. Det er fordi de gikk i fireren. Det var helt nytt for meg. Ja, nettopp. Ja, it's a rookie. Men vet du hva, da foreslår jeg at vi faktisk ser resten av cutscene i neste episode. Jeg tror det er lurt. Det tror jeg er en veldig god idé. Yeah. Så stay tuned. Stay tuned, brothers and sisters. Oh, yeah. Denne beskjeden går bare til deg som ser på denne videoen. Tusen hjertelig takk for at du sjekker ut Kanskje jeg gjennomfører, og del gjerne videoen og kanalen og spillelista og alt mulig annet rart med vennene dine, da når kanalen ut til flere mennesker. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra.